skal skje, om at vi skal gå ut av verden og forkynne de gode nyhetene. Yes. Og de gode nyhetene til oss mennesker, det er at Jesus døde for oss på korset og sto opp igjen og lever i dag. Og han er kommet for å gi oss liv, overnaturlig liv. Gud er overnaturlig. Vi trenger dette overnaturlige liv i våre hjerter for å kjenne den levende, oppstandende Jesus. Og det livet vil Gud gi hver og en som kaller på Jesus. Så kall på Jesus. Be Jesus om å komme inn i ditt hjerte og vise deg at han lever, at han har et overnaturlig liv å gi deg i hjertet, så du skal få kjenne at han gir deg liv ifra himmelen. Hvem andre i denne verden kan gi oss liv ifra himmelen? Det er bare Jesus som kan gjøre det. Så derfor så vil jeg oppmuntre deg og virkelig fortelle deg. Ta imot Jesus. Si, Jesus, er det virkelig sant at du lever? Kom inn i mitt hjerte. Vis meg at du er den du sier. For Jesus sier om seg selv, jeg er veien, sannheten og livet. Den som kommer til meg, vil jeg ingenlunde støte bort. Men jeg skal gi ham overnaturlig liv. Og vi skal få kjenne at det vi tror på, og det som Bibelen taler, at det er sant. Det gir oss liv hver dag. For du kjenner Guds glede, Guds godhet, Guds kjærlighet, som gir oss kraft til å leve midt i. Det kan være Amen. Sykdom, det kan være forskjellige slags ting vi møter i dette livet, for vi er ikke lov å gå gjennom dette livet uten å møte motgang. Men da har vi en som går med oss. Det er en som vil gå med deg. Om du er, kanskje du føler deg ensom, kanskje du føler deg alene, men da har vi en som er med. Og da kan vi si alene, men Amen. Aldri ensom. Ja. Eller Amen. Ensom, Amen. Men aldri alene. Det er veldig seier. Og det er en veldig stor styrke for oss å ta imot Jesus. Amen. Og han døde for oss for at vi skulle få dette livet fra Gud. Og det er helt nødvendig for oss å ta imot det livet. For det står det at den som tar imot Jesus blir frelst. Amen. For evig tid. Og en dag når vi skal dø, eller vi går ut av dette livet, så kommer vi til Gud, vår far i himmelen. Og han skal skape en ny himmel og en ny jord, hvor rettferdighet bor. Så vi har lyse utsikter, dere. Så ta imot Jesus. I denne verden så er det ikke akkurat så veldig gode utsikter. Det kan være sånn som vi har opplevd nå, pandemi. Det kommer sykdom, det kommer både det ene og det andre. Og Bibelen taler virkelig om at vi må tenke oss virkelig godt om å ta imot Jesus, for det kommer til å komme veldig store ulykker over verden. Og Gud advarer oss, for det er en som vil ødelegge oss. Det står det er en som har kommet for å stjele, myrde og ødelegge, og det er Satan. Og Satan overvant Jesus på Golgata kors. Så bare vær klar over det. Jesus er den som har vunnet over alt onde. Vunnet over Satan. Vunnet over han som vil ta livet ditt. Jesus kom for å gi liv. Så si, Jesus, kom inn i mitt hjerte i dag. Hjelp meg, ta imot deg. Gi meg den fred. Gi meg den kraft. Vis meg at du lever. Og Jesus vil vise deg det. Han vil la deg få oppleve at han er den han sier seg være. Han svikter ikke. Han vil ikke forlate deg. Om andre svikter, Jesus svikter aldri. Så det er min store bønn til deg. Si, Jesus, er dette sant? Kom inn i mitt hjerte. Ta over i mitt hjerte. Ta over mitt liv. Og han vil lede deg. Han vil lede deg på jobben. I studiene, i skole, ja, ingenting Amen. Er umulig for ham. Han vil være med deg overalt. Det er det som er så stort. Ja. Jesus elsker deg. Ikke glem det. Jesus elsker deg. Og han døde for deg.
kan i sangen og syng. Og han lever i dag. Han den eneste veien til Gud. Jesus den Amen. Eneste veien til Gud. Alle andre mennesker dør, men Jesus stod opp igjen, og han lever. Det derfor han kan frelse oss. Det derfor han... Amen. Han den som gir oss liv. Ja. Syng en sang av evig da. Jeg kan synge en liten sang her. Ja, litt nærmere. Det finnes en, jeg kjenner en, som udødelig, og det Jesus, han som lever i dag. Ta imot, ta imot, Jesus Kristus, og du får oppleve hans kjærlighet og kraft. Gud velsigne deg, i Jesu navn. Amen.